Thank you.
matcha? Lite. Nice. Yeah. Vad ska du göra? Spela Ludo. Spela Ludo? Spela Ludo, man. Spela Ludo så fan. Kim då? Mot den galaktiska overherren Zenu, ärkebiskopen och Mori. Nice. Kim är det? Mori. Steka får du døve? Får jeg døve? Før du døve. Jeg skal døve. Du, herregud, kreft, AIDS, cyanidforgiftning, spist av aliens. Kanskje få hjerteinfarkt når du ser deg selv i speilet, det hadde hvertfall jeg gjort. Lyst til å fortsette. Det er lenge til det, så. Det er lenge til, men vi må jo gå for den tid. I hvert fall med tanke på at mor de allerede har vunnet Ludo-spill. Nei, for faen. Så skal vi stikke. Ja. Nei, sweet. Ja, hallo? Tora? Ja,
Kom med en gang. Får ikke sagt noe før jeg får gjort noen tester, men det ser mye verre ut enn det vi så på oss. Vi snakkes. Skal suge en kuk. Faen, mann. Politiet var på døren. Det har vært mulig drap, mann. Mulig drap? Mulig drap. Hva faen mulig drap? Det har kanskje vært drap. Hvor tid har noen kanskje vært... Hvor tid har det kanskje vært drap? Jeg er ikke sikker på om noen har blitt drept, mann. Syre? Nei, man. Hva faen? Blod i hagen og shit. Hva faen savner en død og shit? Faen, man. Heavy shit. Nei, man. Mor, det er heavy shit. Mulig drap, man. Det er bullshit. Altså, enten så er det noen som har drept, eller så er det ikke noen som har blitt drept. Altså, enten så er det forsyning, eller så er det drap. Faen, vet du, mann. Du har et lik. Nei. Da er det forsvinning. Greit, mann. Greit. Men,
stikke og legge meg igjen i. Ja. Ja, men så er dette. Får tenke på meg når runker du? Ja. Nei, man. Skal tenke på faren din. Fuck off. Knull mor, du. Sug trynet rett. Faen, man. Mulig bra. Tenk på det. Det finnes faen ikke mulig drap, man. Mulig drap, man finnes ikke. Sug faen. Som sikkert ikke har fått med dere, så er hele området evakuert. Hvorfor det? Vel, den offisielle grunnen er gasslekkasje. Så, hva faen gjør vi her? Dere er muligens smittet. Vi vet ganske lite på dette tidspunktet. Før du snakke om smittet? Ja, altså... For to dager siden ble det observert et uidentifisert objekt kom inn i atmosfæren og landet i skogsområdet på utsiden av byen her. Det ble også observert varmekilder som fløy fra objektet til nøyaktig denne adressen. Dagen etter ble det visst nok funnet spor og andre kroppsvæsker på denne eiendommen. Og hvordan gjør det så interessert? En av de ledende teoriene er at det er utenomjordisk virus som ikke slik bein og muskelmel. Men basert på disse bildene, så tror jeg at det kan være utenomjordisk flercellede livsformer som er ansvarlige. Som er ikke infisert? Veldig tvilsomt. Hadde det vært virus, så hadde nok flere måneder påvirket. Så, hvor lenge til vi ble friskmeldt? Bare til vi vet hva det var og hva det var lagt hjem. Var dette veldig grunns? Veldig grunn, ja. Vel, da er det faen meg på tide at vi går ut og kikker noe alien ass. Vel, det er ikke så lett. Kilden forsvant i går natt, og disse bildene viser at det ble vanskelig å identifisere da det forsvant samme veien det kom. Der igjen så kan det virke som om det ikke var så glake. Det er blitt observert noen aktiviteter rundt dette huset og ute i skogen. Men jeg må prøve å få fatt i hva noe enn det er, så jeg kan studere det. Så ingen rolerer da? Ikke egentlig, nei. Fett. Hva faen det er? Jeg vet ikke. Det skal ikke være noe på flere mils omkrets. Sjekk.
Et friskt eksemplar. Men hvis du tar en kikk på hjernen her, så ser du bare for et kvarter siden så var den dårlig sliten. Det ser ut som at det også gir en i atmosfæren vår for hjernen til å hovne opp. Og hva så? Vel, det økte presset i skallen vil gi varig hjerneskade. Men så lenge hjernen er inne i skallen, så tar den hele så mye lengre tid. Det vil blant annet forårsake tap av hukommelse, redusert motorikk og litt sånn til dette for det heftige aggresjoner. Hva du sier deg inn til, vi ser noen rundt her. Ja, ute i skogen og plass. Skal kontakte myndigheten øyeblikk. Hvem er det? Vet faen om jeg vet. Jeg jobber egentlig som regel bare med kosmetisk tester og rotter. Og hva skal myndigheten gjøre? Jeg vet det fra det hele talt, for vi måtte sikkert kontakte viltnemnda. Gi meg lokasjon. Hvorfor? Fordi, Dr. Bob, det er på tide å kikke ass. Thank you.
Thank you.